Ok, i dag så skal vi begynne å tenke litt på fremtiden deres. Marius? Du uten tvil en ressursperson i klassen, ikke sant? Frida jo relativt ny. Du vet kanskje at hun sliter litt på skolen. Så dere har tenkt at en studiegruppe med dere to andre kunne vært veldig, veldig bra for henne? Jeg tror at stort sett er en sånn grei gutt. Ja, som gjør akkurat det man burde gjøre, da. Skal du høre det ordforrådet han har, altså? Tørketrommel. Tumble dryer. Gi meg en ting til, to ting til. Hva faen er greia di, egentlig? Må du være dust? Jeg kan ikke bare fly rundt og være psyko. Gi meg en ting til.